Velkommen til første forelesning i IB 115 serverdrift. Og jeg synes dette er et artig kurs, fordi at det dere skal få lov til å gjøre med litt hjelp, er å kommandere over datamaskiner. I det tilfellet så er det en server, det er ikke en laptop som dere har, men en server som står på et serverrom her på høyskolen, som dere får leke med. Og det er på en måte det mest grunnleggende dere kan gjøre, og faktisk kommandere datamaskinen til å gjøre akkurat det dere vil. Ulempen er selvfølgelig at dere kan gjøre mye feil underveis. Og da trenger dere kanskje hjelp av meg, eller kanskje dere kan google litt. Men altså, dette er ment å være et artig kurs, men noen ganger så vil dere være veldig, veldig frustrert, fordi at dere ikke får det til. Og dere vil bruke en god del tid. Men ikke gi opp for det. Bruk meg. Jeg kommer til å være på labben og sånne ting. Bruk hverandre. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre, det var først bare fortelle litt om, ja, jeg kan si litt om meg selv etterpå, men om kurset, hva det inneholder og sånne ting, og så tar vi alle de praktiske tingene etterpå. Og så tar vi litt om obliggen som jeg allerede har lagt ut, og så tar vi litt om kommandolinja etter pausen. Så har vi kommet i gang med et pang. Så jeg heter Hans. Jeg telte vel flesteparten av dere på onsdag. Jeg er studieleder på det her årsstudiet IT. Jeg er dekan på avdeling for logistikk, eller avdelingsleder på vanlig norsk. Jeg foreleser det kurset her i serverdrift. Jeg har web og media på våren. Jeg har hatt innføring i programmering, men da foreleste jeg Python og ikke Access. Jeg har forelest PHP som går til våren, men det er det nok Ketil Danielsen som gjør. I alle fall det betyr at dere kan spørre meg om litt av hvert. Men kanskje det her er det som jeg synes er artigst. Jeg er en nerd. Jeg har studert sinnsvagt mye matematikk, mye IT. Men det som jeg synes er litt greit å vite er at jeg har faktisk jobbet litt også. Så jeg har driftet et serverrom hvor det sto en 20. Det er ikke mye. Jeg mener sammenlignet med Google som har 200 000 eller 400 000 servere, så er ikke 20 så mange. Men det gjør at det har blitt skitten på hendene. Så det dere lærer her, det er ikke helt bortkastet. Jeg ser noen har fått tak i læreboka. De som ser opptak ser ikke læreboka, men den ligger på hjemmesida. Det er egentlig en ganske god lærebok. Den er på norsk, men den er fra 2003. Jeg har blitt spurt om å oppdatere den, men det har jeg ikke hatt tid til, fordi at jeg har et liv. Men uansett, mye av det som står inn her er fortsatt relevant. Noen har kanskje fått med seg at webben er 25 år. Og mye av det vi holder på med, det kom allerede da og har ikke endret seg så mye. Så boka i seg selv, teknologiene som omtales, er helt greie. Det som står om programvaren er litt utdatert, men jeg skal prøve å hjelpe dere. Og så må vi passe på å ignorere de riktige delene av boka og høre litt på meg. Tilsammen så får vi det til. Der er det spørsmål. Den her er kun på norsk. Det finnes masse bøker på engelsk uten at jeg har noen anbefaling på stående fot. Men en hvilken som helst Linux-bok med fokus på serverdrift vil være bra. Det som du fort kan ende opp med er å kjøpe en Linux-bok som fokuserer på vanlig bruk. Pek og klikk, og det er ikke rette ting for det kurset her. Så hvis noen har lyst til å ha en engelsk bok og er i stuss, så går det selvfølgelig an å bare spørre meg. Det er helt i orden. Og det tror du overlever kurset med en engelsk bok. Ok, så det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå, etter å ha skrytt litt av meg selv og sånn, det var å fortelle hva vi skal gjennom. Og det er i utgangspunktet ikke så himla mye. Vi skal gjennom en del teori, rett og slett teknologien, altså protokollene som driver internett. For en server er rett og slett bare en datamaskin som står på nettet og leverer en haug med tjenester. Og noen av de bruker vi hele tiden. Og så skal vi holde på med litt praksis. Vi skal faktisk lære oss å gjøre de her tingene. Sette det opp, få det til å virke. Og så kommer da litt dill på slutten. Og så hvis jeg står rett foran skjermen hele tiden, så vifter dere sånn, så skal jeg gå litt vekk så dere ser. Dette er det vi skal gjennom. Og dere kjenner til i hvert fall nummer to, HTTP.
I nettleserne før så sto det jo før adressen, så sto det HTTP, altså kolon, to skråstreker, og så sto domennavnet. Men det har nettleserne sluttet med. Det viser oss ikke det lenger, men foran der så står det Hypertext Transport Protocol. Altså det er en transportprotokoll for det de kaller hypertext. Men det står vel hvis det er HTTPS? Ja, da, noen nettlesere velger å vise det da, når du har den S-en med, det er helt riktig. Eller så tar de bare den hengelåsen på. Men de velger å gjøre det forskjellig. Og da vet dere også at hvis dere kopierer fra adressefeltet, så får dere plutselig med den HTTP-en, ikke sant? Så den er der hele tiden. Så når vi bruker de her tjenestene, om det nå er Instagram, eller Snapchat, eller kjedelig gamle Facebook, eller fronter, eller hva det er, alle de der kjører HTTP. Og dere bruker apper på telefonene. Ja, ok, det er en app som er skrevet i et eller annet programmeringsspråk for telefonen din, men kommunikasjonen er HTTP. For å få alt dette til å henge ihop, så har vi DNS, Domain Name System, som rett og slett er en måte å adressere tingene. Så Høgskolen i Molde, de har et domene som heter, ja, hvis vi dropper da www foran, så er det himolde.no. Og det er et fint enkelt navn å huske, men for å vite hvilken adresse det faktisk peker til, så må det oversettes til den IP-adressen. Og den IP-adressen, den peker da til en maskin en eller annen plass på internett. Så DNS er komplisert, men uten det så er det ingenting som funker. Og det er innmari gøy, for noen av dere vil klare å sette opp serveren når vi kommer til det, og så gjør dere feil, og så plutselig så virker ingenting. Dere får akkurat lov til å logge inn, men en gang dere prøver å gjøre noe som ikke er lokalt på maskinen, så virker det ikke fordi at DNS ikke virker. Det er en utrolig artig opplevelse, og veldig frustrerende. Så kommer den pakka med e-post, og e-post det bruker vi mye, i hvert fall vi som er voksne. Og når dere kommer ut i arbeidslivet så blir dere tvunget til det, og dere har vel en student-e-post som dere må lese. Denne deles opp i to. SMTP, som er en transportprotokoll for å sende e-posten mellom to servere, rett og slett. Og så har du to protokoller for å hente dem ned, rett og slett for å lese dem. Så POP3 er veldig utdatert, det er IMAP vi alle sammen bruker. Om dere nå sitter i Outlook, eller hvis dere sitter i webmail, på en eller annen, om det nå er Hotmail eller Gmail eller hva det er, så kjører den IMAP. Så det er et program der som prater IMAP. Så skal vi jobbe med to former for fildeling. SMB, også kalt bare Samba, som er det som veldig mange er vant til i Windows-nettverk. Når du tar opp Windows Utforsker, så får du opp masse forskjellige disker. Her på høyskolen så får du opp de forskjellige diskene også. Det der kan du gjøre på kryss og tvers av forskjellige operativsystem, og det skal vi prøve. Det er ikke vanskelig å sette opp. Så skal vi gjøre den, håper jeg, nymotens varianten av Samba, som er den skylagringen. Og da er det sikkert mange av dere som har en Google Drive, noen har kanskje en OneDrive, noen har en Dropbox, og en hel haug med tjenester som jeg ikke husker i farta. Vi skal prøve å bruke en som heter OwnCloud, som er åpen, fri programvare. Det er for så vidt ikke sagt, men alt vi gjør i det kurset her er åpen og fri programvare, som betyr at dere kan replikere alt sammen hjemme og kjøre det for akkurat det det koster å kjøpe en datamaskin. Men det er ikke noe lisenskostnader eller sånne ting. Ja, dette er pensum. Det er ikke så ille. Utrolig nyttig, for da vet dere hvordan ting fungerer. Ja. Og så skal vi gjøre det. Og da trenger vi programvare. Og det er her læreboka er litt utdatert, men ikke sånn helt forferdelig. Så den lista her, den matcher lista på forrige slide. Ikke sant? Så punkt 1 er DNS. Hvilke programvare bruker du der? Jo, da skal vi innom Bind, som er den virkelig store navnetjeneren der ute. Kan dere Bind, så kan dere gå til et hvilket som helst IT-firma og si at vi kan drifte en navnetjener, for det er det alle sammen bruker. Det er faktisk så dominerende at når man utveksler informasjon, så er det Bind sine zonefiler man bruker og sender til hverandre. Så skal vi prøve to som er veldig spesielle. TinyDNS og DNS Cache. Kul programvare, veldig lite brukt, men litt artig å gjøre litt utenom det vanlige også. Og så står det litt om det i læreboka. Så skal vi bruke Apache, som er den verdensdominerende web-programvaren.
serveren. Microsoft har selvfølgelig sin IIS. Men Apache har vel, ja, det er litt opp og ned. Noen ganger så har de 90% av markedet, andre ganger så har de bare 65% av markedet. Men den er i hvert fall dominerende. Så noen gang kan du den, så er det mye jobber å få. Til og med jobb her i Molde, hvis du har lyst. Viktig poeng. Vi har gått over til 2-4. Læreboka snakker om 2-2. Heldigvis er det ikke store forskjeller der. Hvis dere går ut i den store verden, så vil dere se at det er fortsatt noen som bruker Apache 1, fordi at den er raskere. Det kan vi jo se på litt senere. Så kommer det til e-post. Og da skal vi sende e-post med Qmail, og så skal vi ha POP3 og IMAP er der, og så har vi en litt sånn e-postlistefunksjon der. Det er kanskje den biten av kurset som er mest problematisk fordi at den er utdatert. Så her burde vi egentlig prate om Exim eller Postfix. Men det rekker vi sannsynligvis ikke, fordi at vi kommer til å klure så mye i løpet av kurset, vi har ikke tid til det. Samba, som er for SMB. Stabil som bare det. Ja. FTP, også fildeling. Ikke brukt så veldig mye lenger. Vi skal innom det, og da er det masse å velge mellom, men vi skal bruke Pro FTP. Og så til slutt den jeg snakket om, og vi pleier å... Sist gang jeg kjørte kurs, så klarte jeg å få tid til det. Den heter OwnCloud. Fylkeskommunen her har nettopp byttet over til den, så alle de stakkars lærerne de har nå kjøpt seg en OwnCloud-app. Appen koster selvfølgelig penger på iPhone, i motsetning til hva det ofte gjør på Android. Ok, så det her, hva er å lære seg det her? Det er ikke å sitte og peke og klikke, det er å jobbe med tekstfiler. Og de tekstfilene de inneholder rett og slett kommandoer, eller konfigurasjon til programvaren. Så alt er tekst. Ingen peking og klikking. Og det er kanskje den store forskjellen. Så i løpet av det kurset så vil dere se mye svart tekst på hvit bakgrunn, eller grønn tekst på hvit, svart bakgrunn, eller det dere foretrekker, fordi at vi jobber med tekst, og vi jobber på kommandolinja. Praksis. Anna, ok. Jeg kommer til å prate om sikkerhet gjennom hele kurset. Det vet dere at det er viktig. Hvis dere bare følger med på litt IT-nyhet, så hører dere om sikkerhet hele tiden. Jeg skal prøve å gi sånne drypp underveis, som gjør at dere faktisk kan komme ut i arbeidslivet og gjøre en grei jobb. Ikke være helt blanke. Læreboka sier ikke så mye om det. Det er bare en sånn generell kommentar. Hvis man vil være helt sikker, så er det bare én ting som virker, og det vet dere, og det er å dra ut pluggen. Så det der er alltid en avveining, men vi skal i hvert fall prøve å være relativt sikre. Jeg liker å dra en sammenligning mellom Linux og Windows Server. Vi kommer kanskje til å bruke en time på det. Og for de som lurer, så kommer jeg altså ikke til å henge ut Windows Server. Det er et bra produkt. Microsoft lager mange gode ting, så det handler mest om kostnader og sånne ting. For å få nok teoristoff i det kurset her, så pleier vi å dytte på de tre bitene her om operativsystem, hvordan det faktisk fungerer, og hvordan filsystem fungerer, og hvordan prosesser fungerer. Det pleier jeg bare å ha som lesestoff til dere. Men det er også innmari nyttig å vite hva som faktisk skjer på disken når en fil lagres, og hvordan lagres da neste fil, er den rett ved siden av, altså hvordan finner de tingene på disken. Så det sier vi litt om. Eller vi leser om det. Ja, hva kan dere etterpå? Etter at jeg har tatt kurs her. Altså dere kan all den teorien, ikke sant, om de protokollene, så jeg kan spørre dere hvordan fungerer HTTP. Og så svarer dere med en gang at jo, der er det get og post forespørsler som driver det meste, bla bla bla. Så det skal vi ta litt senere, men teorien kan dere. Men utenom teorien, så er det en ting som dere har lært dere. Og dere har i hvert fall lært dere å installere og vedlikeholde programvare. Og det er latterlig enkelt på Linux, fordi at du har ett verktøy som gjør alt. Men det som er målet er at dere skal bli litt kjent med det verktøyet. Så det er ikke noe heksekunst. Administrere tjenester, altså å starte og stoppe de, og status og sånt, det er ikke så vanskelig. Men kanskje det her, det som inngår inni der, det er å konfigurere de opp. Og det er jo selvfølgelig en veldig stor bolk, for da må du skjønne hvordan Apache fungerer. Det som dere vil oppdage er at
Dere starter ikke med tomme ark. Når dere får en sånn tjeneste satt opp, så er allerede konfigurasjonen helt full. Og så endrer dere på den. Ok? Så det er ikke sånn... På eksamen også, så vil jeg ikke spørre om store bolker, sånn at dere må lære dere hele konfigurasjonen til Apache, for det er mange hundre sider. Vi kommer til å lære en god del om feilsøking. Og det er en utrolig viktig ferdighet i det kurset her, og like så viktig i programmeringskurset. Måten å feilsøke på er kanskje litt forskjellig, men mye av trikset er å klare å lese. Det her IT-kurset er litt kjedelig, det handler mye om å lese. Okay, det kommer en feilmelding. Ta et djupt pust inn, slapp av, og så les feilmeldingen. Så det er en veldig god start. Jeg rakker ikke ned på noen her, jeg akkurat liker den selv. Litt sånn full fart, leser ikke så nøye, og så klikker jeg på et eller annet. Akkurat her får dere ikke lov til å klikke på noe, da, for det er jo ingenting å klikke på, men i hvert fall trykke enter. Da. Ta og les feilmeldingene, se om dere skjønner de, google etter de, og så vil vi etter hvert lære noen tips i løpet av kurset. Det er denne feilsøkingsbiten. Sikring, det er rett og slett koblet til sikkerhet. Og så etter hvert som dere holder på nok på kommandolinja, så vil dere lære at alle de kommandoene kan dere sette sammen og putte det inn i en fil. Og da blir det et program, eller et skript. Rett og slett som i programmeringskurset som dere skal holde på med. Så tar dere mange sånne kommandoer som dere har kjørt på kommandolinja, putter det inn i en fil, så kaller vi det et skript. Og det skal dere lære litt om. Og det er utrolig viktig, hvis ikke så blir det veldig, veldig tungvint å drifte servere. Jeg drifter 20 stykk. Hvis du skal gå inn manuelt på alle 20 og gjøre den samme operasjonen mange ganger, så gjør du det kanskje feil. Hvis du har mange tusen servere, så går det ikke an i det hele tatt å gjøre det. Hvilke verktøy kommer vi til å bli veldig godt kjent med som ikke er programvare for å drifte tjenestene? Ja, de av dere som bruker Windows, dere kommer til å bli kjent med PuTTY. Hvor mange bruker Mac opp med hånd? 1, 2, 3. Dere som bruker Mac, dere skal ikke bruke PuTTY. Dere har allerede et program som heter Terminal, som dere kan bare starte opp. Dere må gjerne spørre meg om det, men som sagt, dere skal ikke bruke PuTTY. Når vi har startet opp PuTTY eller Terminal og koblet oss til vår egen server som vi skal leke med, så har dere kommandolinje. Jeg skal selvfølgelig vise det her, men for å på en måte overleve der, så vil dere være innom bruke et verktøy som heter Screen, som rett og slett gir dere en ekstra skjerm. Vise dere neste uke, ikke denne uka her, men neste uke skal jeg vise dere det. Så vil dere bli kjent med Bash, sannsynligvis. Og det er den som tolker de kommandoene dere skriver. Så kommandolinja kan dere bruke masse forskjellige språk, men som standard så bruker de fleste det språket som heter Bash, som står for Born Again Shell. Ikke sant? Så det første shellet det heter bare SH, og så har man ZSH og TCH og i det hele tatt, men Bash er veldig fint. Sudo, som står for Super User Do. Så den viktigste brukeren på en server, eller en Linux-server, og for så vidt på en Mac, det er den brukeren som heter root, og den kaller vi ofte for Super User. Så derfor, Super User Do, det er rett og slett en besvergelse som du skriver foran etter hva du skal gjøre, sånn at du gjør det med alle privilegier som root har. Og det er rett og slett for å ha litt sikkerhet, sånn at du ikke kan kløne til maskinen hele tiden. Så de her tingene her kommer vi til å bruke mye. Altså Bash, den ligger jo i bakgrunnen, men Screen og Sudo, de vil vi gjøre bevisste valg for at vi bruker. Kommer tilbake til det. Det var mer enn nok om det nå. Sånn, jeg har allerede markedsført at læreboka er eldgammel fra 2003. Så den viktigste konflikten med læreboka er at vi skal aldri, aldri, aldri installere fra kilde. Så i læreboka så står det, last ned denne fila, kjør configure, kjør make install, og så er du ferdig. Det som skjer da hvis du gjør det der nå til dags, er at hele filsystemet ditt blir bombardert av filer som bare kastes ut. Og så hvis du da senere bestemmer deg for å avinstallere den programvaren,
men du har slettet den mappa hvor du kjørte Make-Install-y, så kan du ikke. Da må du gå manuelt og lete og huske hvor var den installert. Så er det mange tusen filer som er installert. Så vi gjør ikke det. Det er ikke nødvendig lenger. Du bruker en pakkebehandler som gjør jobben for deg. Men det som er lov, det er lov til å lese det i læreboka, at sånn gjorde man det for 15 år siden med configure, make og så make install. Men ikke gjør det hvis ikke du bare har lyst til å prøve det. Da. Har du lyst til å prøve det, så er det helt i orden. Og når du da har kjørt make install, så kan du kjøre make uninstall etterpå, og da vil den rydde opp. Så det går bra hvis du gjør det i samme renne. Det andre som er viktig er at vi bruker Debian. Mange har hørt om Debian. Ja. Mange har hørt om Ubuntu. Ja, litt flere. Så da må dere vite at Ubuntu er en cheap rip-off av Debian, i betydningen at Ubuntu er Debian pluss bittelitt randet på toppen. Og Debian det er utviklet av, lagd av frivillige i hele verden, mens Ubuntu da tar alt det her, og så bruker han firmaet sitt til å gjøre det bare litt mer brukervennlig. Men dere må gjerne bruke Ubuntu for det. Men i kurset her så bruker vi Debian. I læreboka så var det akkurat da den var skrevet, så var Mandrake populært. Så kommer litt tilbake hva de her navnene er, men vi kaller det Linux-distribusjoner, som rett og slett er en måte å pakke Linux på. En annen ting er at vi skal gjøre ting på Debian-måten, siden vi har en Debian-server. Stort sett så er det en kjempefordel for dere. Det gjør alt mye lettere, men det kan være i konflikt med læreboka. Så bare sånn, når det står i læreboka opprett de her tre brukerne, eller kontoene, så har Debian allerede gjort det for dere. Når du installerer programvaren, så skjer det automatisk. Så vi skal passe på at vi ikke gjør de feilene. Og så den forskjellen på Apache 2 versus Apache 4, eller 2.4. Diverse. Bare passe på klokka som ikke... Der er det. Kjempebra. Så det var flest Windows-brukere her. Og det er greit. Jeg også bruker Windows på jobb, fordi jeg må det. Så dere trenger, og det her kan dere bare begynne å gjøre med en gang når jeg er ferdig i dag. Dere kan skaffe dere PuTTY. Og i de her PDF-ene som ligger, så er de her rosa tingene, de er lenker. Så du går an å klikke på dem. Det går selvfølgelig like bra å bare google etter PuTTY, og det første du får opp er nedlastingssida til PuTTY. Så skal dere bruke FileZilla. Det eneste dere skal passe på da, er at dere skal ha FileZilla Client, ikke serveren. Hvis dere velger server, så installerer dere en FTP-server på laptopen din, og det vil du ikke. Det skjer ikke noe gærent, men det er ikke det du skal ha. Du skal ha en client. Som sagt, Mac-brukere trenger ikke PuTTY, men de kan godt kaffe seg FileZilla hvis de vil. Det er helt i orden. En annen ting som vi skal gjøre i det kurset her, det er å bruke sterke passord. Vi skal tenke sikkerhet fra dag 1. Så det første dere skal gjøre er å tenke etter, er det feide-passordet eller passordet dere har på fronter? Er det bra? Og hvis det ikke er bra, så må dere for F skifte det til noe ordentlig. Ok? For det er pass. Neida, men dere kan endre det etterpå, så det går veldig bra. Når dere er nede på labben, nede i kjelleren, Ctrl-Alt-Delete, og så velger Change Password, så vil det spre seg rundt overalt. Eller så er det en tjeneste på nettsiden hvor dere kan gjøre det også. Men uansett, så feide-passordet ditt, det skal være sterkt. Feide-kontoen er utrolig viktig for dere. Men også i det kurset her, men av en annen grunn. Og det er fordi at den serveren som dere får, den står ubeskyttet på nettet, og den kan gjøre utrolig mye faenskap. Og det aller første som skjer når den blir slått på den serveren, jeg har ikke slått på for noen enda, det er at kriminelle fra hele verden prøver å bryte seg inn. Og sånn er det. Sånn er det bare. Så har du da et latterlig passord, så kommer det noen som tar over maskinen av deg ganske fort. Det er klart at de kommer seg da bare inn på maskinen, men hvis du da i tillegg har et svagt root-passord inne på maskinen din, så har det plutselig root og da kan gjøre hva som helst. Så uansett, sterke passord. Vi som bruker PuTTY, vi skal slippe å huske det passordet, for vi skal sette opp en nøkkelagent i stedet for. Vi skal prøve å være litt proff i det kurset her. Selv om det er et innføringskurs, så skal vi ikke være helt idioter. Og så de som da har lyst til å lese seg opp på Debian, på en måte de kjernen av ting som man må kunne, så er det et sånt referansekort.
Det er egentlig ment for å skrive ut. Og derfor så vil dere se at linjeskiftene er litt sånn håpløse og sånn. Men det går an å lese det uten å skrive det ut da. Skal vi se. Så nå har vi sagt teori vi skal gjennom. Litt programvare som dere skal kjenne. Ferdigheter. Litt dildal. Da er vi på tide å si litt hvordan vi organiserer kurset. Utrolig at jeg husker det. Så obligatoriske oppgaver er det i det kurset her også. Og på årsstudiet IT så har de fleste kurs det. Og det er ikke for å være slem med dere. Det er for å forberede dere til eksamen. Og det betyr for eksempel i det kurset her at hvis dere gjør de obligatoriske oppgavene selv, at ikke dere lar noen andre gjøre det for dere, så vil dere være godt forberedt til eksamen. Så det er en kontrakt mellom meg og dere, at hvis dere gjør de oppgavene, så er dere godt forberedt til eksamen. I det kurset her så har vi 5, og det matcher de protokollene som dere skal lære. Og så ser dere at det står pluss en første oppgave om kommandolinja. Hvor mange er det som bruker kommandolinja av og til, enten i Windows? Der har vi 1, 2, ja, noen. Ok, det er veldig bra. Så dere vil få det veldig enkelt med den første biten, men dere må gjøre det dere også. Så den første biten som er obligatorisk oppgave 1, det er rett og slett et kort kurs i å bruke kommandolinja. Og når det kurset er gjort, og det er resultatet er levert i fronter, og dere har fått godkjent, da først får dere tildelt en server av meg. Og det er rett og slett fordi at ofte så er det sånn at folk vet ikke hva de går til i det kurset her, så blir de veldig skremt av denne kommandolinja. Og så har jeg gjort masse arbeid med å sette opp masse maskiner for dere. Ok, det tar ikke så lang tid. Du setter opp en maskin, og så tar det 1 minutt å lage en til, men uansett. Jeg setter opp for dere, og det er kjedelig å gjøre det hvis dere slutter i kurset etter 2 dager. Så derfor så har vi denne lille at dere må gjøre 1 oblig før dere får lov til å sette i gang for fullt. Ja. Jeg lurte bare på når innleveringsfristen var på oppgaven. Det kommer vi til. Men så innleveringsfristene, det ligger i fronter, og det ligger på Facebook-gruppa allerede. Og lenka til oppgaven. Men uansett, vi kommer tilbake til det. Men den første nå, det er 5. september. Okay. Ja. Generelt så sprer jo de her obligene seg sånn jevnt utover. Og så pleier jeg å gi dere 2 ukers frist på hver. Men jeg kan ikke her og nå fortelle nøyaktig hvilken dato de forskjellige blir. Ja, da er det noen spørsmål utenom, for vi kommer til det her med obligger nå med en gang. Nei, jeg håper at så mange som mulig velger det kurset her. Det er klart det er mye enklere å ta forretningsprosesser, som er den andre konkurrenten. Men det her er mye mer gøy da, og det er nyttig. Fordi at dere på en måte forstår mer av hvordan datamaskiner og internett fungerer. Men jeg skal ikke tvinge dere til å være her. Men veldig hyggelig hvis dere blir med videre. Det vi tar nå, det er bare en kjapp kikk på fronter og alle mulige informasjonskanaler som vi har. Så hvis dere logger inn på fronter, så ser det nesten sånn ut for dere. Aner ikke, men jeg har da... noen kurs her. Ja. Ja, det går veldig fint. Eller for oss som er veldig, veldig avanserte, så klarer vi å huske fronter.com/himolde. Så himolde er nøkkelordet her på skolen, og husker det på forskjellige tjenester. Ja, så her er det noen, jeg håper at dere også ser de her flotte ikonene. Og da er det sånn at dere kan velge hvor dere oppholder dere hen. Dere kan også velge å ta utgangspunkt i fronter. Og herifra klikke for å komme på Facebook-gruppa. For å komme på videoene som ligger på Himmel.x. Komme på kursinfo. Som er en side som ligger utenfor fronten, så dere slipper å logge inn. Det er litt av ideen der. Timeplan, det er bare en lenke til timeplan, bla bla bla, og så har vi innlevering. Det eneste vi bruker av funksjonalitet
I fronter, det er innlevering. Så noen av dere har kanskje installert denne fronter-appen. Og da lover fronter også at det skal si pling i den appen når dere får en innlevering. Og det burde det ha gjort da, for at nå har jeg allerede publisert en. Så den ligger her inne. Hvis jeg klikker der nå, så vil dere se at for meg så er det noen fra i fjor også. Men dere skal forhåpentligvis bare se den øverste. Kan dere bekrefte det? At dere bare ser den 2016 obligatorisk oppgave 1? Nei? Men du ser den? Yes! Veldig, veldig bra. Fronter har tatt bort masse innstillinger, så det er ikke så lett å gjøre feil lenger. Så før så kunne du gi... Ja, du må gjøre det på... Så det er veldig bra spørsmål. Hvorfor får jeg ikke opp det her rommet i fronter? Det er fordi at ikke du har meldt opp i studentweb enda. Og den synkingen der, den gjøres midnatt, så hvis du melder deg opp nå etterpå, så skal du ha tilgang i morgen. Og hvis ikke du har tilgang i morgen, så venter du en dag til, og så klager du til IT. Og det er det enkleste med de her fronter-spørsmålene, bare send e-post til fronter@himolde.no. Også til studentweb, så er det studentweb@himolde.no. Det er et slags mønster i mange av de tjenestene vi har. Det som er litt kjedelig her, det er at den der lenka der, den er ikke klikkbar. Det er utrolig intenst som jeg hater fronter for at jeg ikke kan lage den lenka klikkbar, men det er den ikke, og jeg er klar over det. Sånn er det nå bare. Men uansett, jeg er ikke her inne i fronter unntaget når jeg skal levere inn innleveringene. Jeg oppholder meg mest på kursinfo. Og det er rett og slett fordi jeg liker å ha alle ressurser åpent tilgjengelig. Så den her, og det tror jeg faktisk kan Kai Olsen gjøre i sine kurs også, ligger utenfor innlogging. Så her ligger alt sammen dere vil ha. Med en lenke tilbake til fronter, og lenke til Facebook-gruppa, og en plan som jeg sikkert ikke har oppdatert, når jeg tenker etter. Og så ligger det videoopptak, og så ligger obligatoriske oppgaver. Hvis du går inn der, så kan du klikke på det. Fint, veldig bra design, ikke sant? Et ett-tall der. Og her står det veldig greit at dere skal følge det kurset som ligger der. Grunnen til at det ligger noe som heter appendix, det er rett og slett for at jeg har flyttet på det. For de som har lyst til å lære seg Python, for eksempel, så kan de gjøre det samtidig. Da har dere mye tid til overs, altså hvis dere samtidig med alt det andre har tenkt å lære dere Python. Men det hadde vært nyttig for dere. Uansett, vi skal følge det kurset der. Og det er rett og slett å fortelle dere hva dere skal gjøre. Jeg skal klikke på det etterpå. Vi skal bruke en server som heter ib101.himolde.no. Og det er rett og slett fordi at dere ikke har fått deres egen server enda. Så det der er en server som vi bruker i kurset ib101. Så for de som tar det til våren, så vil de bare bli kjent med den. Så dere skal gjøre dette kurset, og så skal dere følge instruksjonene for Linux i utgangspunktet. Linux og Mac er helt likt når du er i terminalen. For de som har lyst til å lære enda mer, i tillegg til Python, som jeg nettopp anbefalte, så kan dere lære dere PowerShell, som er en glimrende kommandolinje for Windows. Knallbra! Men jeg kan det dessverre ikke spesielt godt selv. Men jobber dere på Windows til daglig, så er PowerShell vanvittig bra. Nok om det. I alle fall, når du har gjennomført dette kurset, så kjører du den kommandoen her. History, og så en større enn tegn, og så navnet på en fil. Og da skjønner dere selv at ditt studentnummer, det bytter dere ut med ditt studentnummer, som er et eller annet. 16 et eller annet, blir det vel for dere. Ikke alle da, for det er noen som har studert før, selvfølgelig. Når den der filen der er produsert, så ligger den på den der serveren ib101.himolde.no. Og da har du et lite problem, for du skal jo levere den i fronter, sier jeg. Så den ligger der på den serveren, og så har du laptopen din der, og så har du fronter der borte. Og for å få tak i den filen, så bruker vi FileZilla. Men det kan jo tenkes at jeg viser... Kanskje vi skal vise det nå? Hvorfor ikke? Skal vi gjøre bittelitt av det her nå? Ja, vi kan
Vi kan vise dere PuTTY for første gang. Nå har jeg installert PuTTY, det klarer dere selv altså. Det snakker vi ikke om en gang. Å laste ned en fil og dobbeltklikke på den og si ja når den ber om å få installere alt sammen, det sier vi, det får dere til. Nei, men da får du komme som privatundervisning på kontoret mitt. Så du ser at når du har installert PuTTY, så er det, det er derfor jeg sier PuTTY med venner, at det er en hel mengde PuTTY-program. Men vi skal ta bare PuTTY. Og nede her, i vinduet hvor det står Saved Sessions, så er det forskjellige servere som jeg har logget til før. Og det der skal vi kanskje sette opp, men vanligvis så skriver du bare domenenavnet her. Så hvis vi skal logge oss inn på, som det stod der, ib101.himolde.no, så skriver vi bare det, og så Enter. Og da får vi opp, yes, svart, endelig. Ja, vi kan la det være sånn. Så står det Login As, og da skal dere skrive studentnummeret deres. Og for å være veldig, så kan jeg skrive en student, ja. En gammel student. Jeg er ikke sikkert jeg klarte å skrive riktig, da. Det får vi nå. Er det 14? Skal vi prøve en gang til. Og hvis du har kommet så langt som det her, og du har skrevet feil studentnummer, så avbryter du. Ikke prøve å skrive flere passord flere ganger. Så bare sjekk hva du skrev der oppe. Jeg tror jeg skal skrive 14 i stedet for 15, nemlig. For at hvis dere gjør veldig mange forsøk, så blir dere blokkert ute. Og det er veldig dumt. Så derfor skal jeg slå opp uti, så skal jeg prøve en gang til. IB101. Prøv med 14 da. Yes! Inne. Ja. Der har vi kommandolinja. Hvis du trykker Enter så går den nedover. Veldig spennende, ikke sant? Vi skal ikke kjøre hele kursen nå. Så jeg tenkte bare jeg skulle lage en fil som vi kan laste ned med FileZilla, sånn som dere har sett hvordan det fungerer. Ja. Skal vi bytte? Jeg pleier å gjøre det her fast, men akkurat nå så skal jeg bytte farge for dere. Så vi jo, svart er fint, men det blir innmari dårlig opptak av det, og så er det av og til dere ikke ser. Clear. Så vi som driver og holder sånne kurs, vi har lært oss clear, for da kommer vi helt øverst. Så vi skal lage oss en fil, så kunne vi begynt å bruke en editor og sånn, men det skal vi ikke gjøre nå. Nå skal vi lage Echo, som bare skriver ut det vi sier. Så klarer jeg ikke å skrive World. Og det der er egentlig det minste Bash-programmet som du kan skrive. Nå har du skrevet et Bash-program på en linje. Echo. Fra andre programmeringsspråk så vil det gjerne være print eller whatever. Men her er det Echo. Så hvis jeg skal lage meg en fil, så videre sender jeg det. Det er det norske ordet for det der. Videre sender jeg det som jeg skriver til skjermen inn i en fil. Nå er jeg veldig kreativ, så den kaller jeg fil. Punktum tekst. Og da så du at da kom det ingenting på skjermen. Alt sammen gikk inn i fila. Og det her skal vi lære mye om, altså. For i det her crash-kurset som dere skal gjøre på fritida, så vil dere lære alt det her. Hvis dere lurer på hva som er inni den fila, så kan dere noen gang åpne en editor. Men akkurat nå så skal vi bruke cat, for den bare skriver det ut. Ja, så der inne i fila så står det Hello World. Altså nå skal vi laste ned med FileZilla. Så når jeg er fornøyd når jeg er ferdig her i PuTTY, så skriver jeg Exit. Du kan selvfølgelig bruke den X-en der oppe, ikke sant? Sånn som i alle program. Eller Alt F4, for de som er veldig glad i tastatursnarveier. Men Exit er kanskje ryddigst. Sånn, Exit. Da er vi ute av serveren. Så hva var det vi egentlig gjorde nå? Skal vi ta en lite steg tilbake? Ok, vi startet et program som kjører på laptopen vår. Og så sa vi til det programmet, vær så snill og koble deg til en server. Og i det tilfellet her så var det da ib101.himmel.no. Det programmet som heter PuTTY koblet seg da til. Og de kommandolinjene vi så i det programmet, de blir kjørt på den serveren. Vi er rett og slett
Vi har transportert oss selv herfra inn på den serveren. Så alt vi gjør i det puttevinduet, det gjør vi i den serveren. Så når jeg sier exit, så betyr det at jeg går ut av serveren. Hvis noen lurte på hvorfor sa han exit, hvorfor sa han ikke quit eller noe sånt. Det er litt greit fordi at du rett og slett går ut av serveren eller ut av kommandolinja. Skal vi laste ned den filen da, i tillegg? For da vet dere hvordan dere skal gjøre det her. Og laste opp i fronter, det får dere til. Så det er file, silla. Og da er det samme greia her, at du kan fylle inn oppe her oppe, eller du kan bruke den her host-manageren som er der, eller Ctrl-S. Så jeg anbefaler at dere bruker den der site-manageren, heter den. Men akkurat nå så skal jeg gjøre det på den kjappe måten, hvor sjansen for at man gjør feil er mye større. Så det er det samme navnet som dere brukte i Putty, ikke sant? Og så brukernavnet, ved en måte var 14. Så kan dere fylle inn passordet her, eller dere kan la det stå åpent og bli spurt om det etterpå. Og siden dere ikke brukte denne host-manageren, så må dere vite hvilken port det er på. Og det er på en måte, nå begynner dere å lære noe. Ok, port, ja. Hva faen er det? Jo, alle programmene eller tjenestene på server, de har tildelt en port. For hvis, hvis de alle sammen hadde samme port, så ville de jo få en kollisjon. Det er litt sånn kø. Når man skal gå inn på en fotballstadion, så har man forskjellige porter eller innganger for at det skal gå litt fort. Her er det faktisk ikke for at det skal gå fort, men rett og slett fordi at hvis de ikke hadde hatt separate porter, så ville du ikke klart å få tilgang til tjenesten. De ville kommet i veien for hverandre. Så porten for, som dere skal bruke, er 22. Det er porten til SSH, og dermed også for SFTP. Vi kommer til å prate om det senere. Ja, må jeg skrive inn... Prøv en gang til da, med passordet skrevet inn. Ja, da gikk det bedre. Så da ville den altså ha passordet, den spurte deg ikke etterpå. Så nå er jeg inne. Så hva er det vi ser nå da? Dette er første gang dere ser FileZilla. FTP-klienter, som det her er forskjellige. Men den her velger å presentere din datamaskin på venstre siden, og serveren hvor du logget deg inn på høyre siden. Så her borte så ser dere nå at jeg står i downloads, bla bla bla. Så vi kan gå til desktop da, for moro skyld. Så nå ser dere at desktopen min har masse rart der. Og her borte så ligger det masse. Så her er noen mapper som vi ikke har, men oi, ja, hipp hurra, der har vi file, eller fil.tekst. Og da kan du enten dobbeltklikke på den, eller høyreklikke, eller du kan dra den over. Jeg legger meg ikke borti hva du gjør. Da laster du ned, og da ser vi, så er spørsmålet, ser vi den på andre siden her nede? Ja, den kom helt nederst her nede. Av og til, bare sånn lite tips for de som har tenkt å ta det kurset her, av og til så vil du oppdage at FileZilla kanskje ikke viser status som er akkurat nå. Da har du den der fine, runde pilen der oppe som betyr å oppdatere rett og slett. Det er ikke så ofte, men av og til så henger FileZilla. Den har ikke fått med seg endringer du har gjort. For eksempel hvis du endrer filrettigheter og så skjer det ingenting, da kan du trykke der oppe så vil du få det med deg. Er det mest når det er store filer? Nei da, det er faktisk mest med nettopp filrettigheter. Det er ingenting med størrelsen på de å gjøre. Så da har vi en vel her da. Der har vi en, gitt. Og det er jo selvfølgelig spørsmålet om det står Hello World inni der. Og det gjorde det. Det er helt fantastisk. Og da kan vi ta den filen og laste den opp i fronter. Etterpå, hvis dere har lyst. Dere får ikke godkjent hvis dere bare leverer Hello World. Ok, så det var obliggen. Alle de her obliggene de har en sånn leveringsfrist her oppe, så står det at du må bruke innlevering i fronter. Men ellers så trenger dere ikke i mitt kurs å bruke fronter. Men i fronter så... har jo den fordelen at, i hvert fall hvis jeg bruker appen, at dere får en advarsel. Det andre vi gjør i en del av IT-kursene, det er at vi bruker grupper på Facebook. Ja, hva dere vil, ja, jeg følger noe med på den gruppa, hvis dere har lyst til å bruke den, så må dere gjerne gjøre det.
Jeg hater at Facebook sporer meg, så jeg bruker en egen Chrome til bare det. En egen instans. Så der har vi vel den her, og der har jeg vel... Tre vil bli medlem, ja. Fantastisk. Vi får godkjenne det etterpå. Så her legger jeg ut en advarsel når det leveres ut en oblig, som en tjeneste til de som liker å være på Facebook. Og så hender det at jeg kommer med noen tips og sånne ting. Men egentlig så er målet at dere skal bruke det. Ikke sant? Det er immer kjedelig hvis det bare er foreleseren som holder på. Det som er lov er selvfølgelig å stille meg et spørsmål på privaten, og så kan jeg svare på Facebook for de som... Ja, for det er noen av dere som tror at de spørsmålene dere har er dumme. Det håper jeg alle forelesere sier til dere, men mange av dere tror at dere har dumme spørsmål. Men det dere skal vite er at de spørsmålene er ikke dumme, og så er det over halvparten i klassen som lurer på det samme. Men ok, vi har alle sammen en sånn refleks på at vi ikke tør å spørre i det åpne rom, eller ikke alle, men mange har det. Og da er det veldig fint hvis dere bare spør meg direkte. Jeg vet ikke om det er noen som har allerede sjekket meg på Facebook, men det er litt sær. Dere får ikke opp alle de her forslagene til venner, men det står her nede at jeg blir ikke venner med noen. Men dere må gjerne sende meg en melding, det er greit, det svarer jeg på. Men dere kan like gjerne sende meg e-post. Men jeg er altså ikke venner med noen på Facebook. Jeg følger bare sider og grupper. Utrolig deilig å slippe å vite hvor perfekte liv alle sammen har. Og så vet jeg jo at det er bare løgn. Det vil dere også oppdage når dere blir voksne. At alle de her perfekte folka, de er snart på vei til å bli skilt, eller det som verre er. Uansett, det her er det vi bruker. Vi bruker fronter til innleveringer. På kursinfo så ligger alt sammen åpent tilgjengelig uten innlogging, og så har vi Facebook som en sånn sidekanal hvis dere har lyst til å diskutere. Jeg leser e-post nesten døgnet rundt, og hvis det dere spør om er viktig nok, så svarer jeg med en gang. Hvis det kan vente til neste dag, så har jeg som sagt et liv, og da venter det til neste dag. Hvis det tar mer enn to dager til at jeg har svart, så har jeg kanskje faktisk ikke fått med meg e-posten, så er det lov til å purre. Ok? Jeg forventer at jeg skal svare dere relativt kjapt. Ja da, det er lov til å kjefte på meg, det er helt i orden. Noen av dere vet jo at det finnes mange kulere ting der ute enn Facebook. Og den kuleste tingen nå for tiden synes jeg er Slack. Og noen har tidligere opprettet grupper for det. Og hvis dere har lyst til, og da tenker jeg egentlig at hele årsstudiet bør gjøre det, starte en felles gruppe for årsstudiet IT, hvor dere hjelper hverandre. Det som er kult med Slack i forhold til Facebook, er at det integrerer med alt mellom himmel og jord. Så hvis dere vil, ja, rett og slett alle de tjenestene vi har, er integrert inn i Slack. Om det nå er Google Drive, eller om det er, jeg vet faktisk ikke hvordan Facebook-integrasjonen er, for det brydde jeg meg ikke så mye om. Men som sagt, Facebook, bruk det som dere har lyst til, eller la være å bruke det. Det er et tilbud. Så nå har jeg pratet 5 minutter over tida, så nå tar vi et kvarter pause, og så skal jeg ta bittelitt intro til Linux og kommandolinja etterpå. Da åpner dere vinduene på full gap der bak, og så tar vi døra åpen, så blir det litt bedre luft.